på søsteren min. Hva har du gjort på søsteren min? Det var sikkert noe. Løgner. Nei, det var tvillingbroren min. Så tvillingbroren din ser ut som søsteren min. Ja. Så det er nok et bevis for min tvillingssøster er så stygg. Ja, det var nok det. Det var tvillingsøster det jeg gjorde med. Uansett. Ja! Så internett. Vetle er død.